Annuitetslån, rente, geometrisk rekke. La oss se på et eksempel på et annuitetslån. Et annuitetslån tilbakebetales med like store, altså konstante terminbeløp ved hver terminbetaling gjennom hele nedbetalingstida. Etter hvert som avdragene reduserer lånet, blir nedbetalinga stadig mindre. Et terminbeløp består av avdrag pluss renta. Når vi ser på et annuitetslån, så er det terminbeløpet som er konstant. Altså, terminbeløpet er like store konstante beløp. La oss kalle den for K. K er terminbeløpet. Det betyr at dersom avdraget øker, så vil renta avta. Hvorfor det? Jo, fordi at venstresida er konstant. Og hvis venstresida av ligninga er konstant, så må også høyresida være det samme, konstant. Så hvis da det ene leddet øker, så må det andre avta på en sånn måte at summen av dem er konstant, slik at venstresida av konstanten er lik høyresida av konstanten. La oss nå sammenligne et annuitetslån som har konstant terminbeløp, med det vi har lært om tidligere, et serielån, for å se på ulikheter og forskjeller. Dette er bare en digresjon og en liten kommentar jeg har før vi går videre i dette eksempelet. Da har vi terminbeløp er lik avdrag pluss rente. Nå ser vi på et serielån, og der er i et serielån er det avdraget som er konstant. Altså, for et serielån så er det avdraget vi har konstant, mens i et annuitetslån så er det terminbeløpet som er konstant. Ellers så ser vi at terminbeløp er lik avdrag pluss renta. Det gjelder for begge typer lån. Vi har terminbeløp er lik avdrag pluss renta. Det gjelder som sagt i begge tilfeller. Så den eneste forskjellen er at for et serielån så er det avdraget som er konstant, mens for et annuitetslån så er det terminbeløpet som er konstant. En liten kommentar før vi går videre i eksempelet. Nemlig, dersom terminbeløpet avtar, så avtar også renta. Hvorfor det? Jo, fordi at venstresiden her, hvis den avtar, så må også høyresiden avta. Og hvis det der er konstant, så må dette leddet avta dersom venstresiden avtar. For venstresiden er lik høyresiden. Så dette her var bare en liten digresjon før vi går tilbake igjen til eksempelet vårt. Og det eksempelet vi ser på er annuitetslån. Altså, vi ser på når vi har konstant terminbeløp. Og den konstanten kaller vi K. Oppgave A. Anta at du tar opp et lån K0. Du betaler tilbake dette lånet i løpet av N terminer. Finn et uttrykk for den totale renten R an N, uttrykt ved K0. Lånets størrelse, N, antall terminer du skal bruke på tilbakebetalte lånet, og R, renta som vi forutsetter er konstant i hele perioden. La oss nå se på et eksempel som vi har sett på i en tidligere video, det vil si det eksempelet vi har sett på angående kjøp av leilighet ved Brunvollkvartalet. Denne gangen skal vi se på skal lånet tilbakebetales via annuitetslån. Ellers er betingelsene de samme som tidligere, nemlig lånet er på 1,9 millioner kroner. Nedbetalingen skal skje på 30 år. Og renta er 5% i alle 30 årene, altså i hele nedbetalingsperioden. Da er oppgave B. Hva blir det årlige terminbeløpet K? Og vi husker at terminbeløpet K, som er konstant når vi har annuitetslån, det består av avdrag pluss rente. Oppgave C. Hvor mye betaler du i rente i løpet av disse 30 årene? Og da ser vi her nå at fra oppgave A så regner vi ut R an N. Og det vi spør om her da, det er den numeriske verdien for den der. Da må vi bruke det analytiske uttrykket vi fant i oppgave A og sette inn tallene våre som vi har her nå
med lånets størrelse på 1,9 millioner, 30 års betaling og renta på 5%. Så her spør vi om det tallmessige, og vi skjønner også at vi trenger da å bruke resultatet fra oppgave A når vi løser oppgave C. Så oppgave C, nei, oppgave David, sammenlign svaret fra oppgave C, altså denne, med svaret fra oppgave C som vi gjorde tidligere når vi hadde et serielån. Så det vi skal gjøre her, jeg skal vise dere det etterpå og vise dere alle fakta på ett brett, det er å sammenligne et annuitetslån med et serielån for å se hvor mye sammenligner rentene i den sammenhengen. Jeg skal vise dere eksplisitt hva jeg mener når vi kommer til løsningen av denne oppgaven. Løsning. A. Et annuitetslån tilbakebetales med like store, altså konstante, terminbeløp. Terminbeløp er altså lik avdrag pluss renta, og det er terminbeløpet som er konstant, og den kaller vi K. Med N terminer så betales totalt N ganger K tilbake til banken når annuitetslånet er innfridd. Ved innfridd lån så er summen av avdragene lik lånet, det vil si K0. Resten er renteutgifter. Den totale renta, RANN, som vi nå skal finne et analytisk uttrykk for, som betales til banken, er derfor N ganger K, for vi har altså N sånne terminbeløp, og de er konstant for hver termin. Summen av alle avdragene må summeres opp til lånets størrelse, og lånets summen av alle avdragene, som da er lånets størrelse, er K0. Og summen av alle renter, det er jo det vi kaller RNN. Altså, denne formelen her, den har sitt opphav fra dette utgangspunktet, der vi har summert opp over alle terminer. Så vi ser vi at det er jo RNN vi skal finne et uttrykk for. Så det vi da gjør er å flytte den på andre siden, og da får vi RNN lik K, N ganger K minus K0. Hvor sammenhengen mellom størrelsen K0, altså lånets størrelse, og terminbeløpet K har vi funnet tidligere, nemlig dette uttrykket som vi har funnet i en tidligere video. Så nå skal vi bare bruke det at nåverdien, eller lånets størrelse i dag da, nå, den er gitt ved dette uttrykket. Så det vi nå skal gjøre, det er å løse med hensyn på den K-en der alene. For den K-en der, den skal vi sette inn dit. Fordi at vi fikk beskjed om å løse renta som funksjon av lånets størrelse K0. Det betyr at det er den K-en der nå vi må finne ut fra dette uttrykket. Så vi finner da den røde K-en der alene og løser den alene, og deretter setter inn i dette uttrykket. Men la oss ta dette sakte og forsiktig, steg for steg. Så det første vi gjør, det er å løse ut K alene fra dette uttrykket, og la meg vise dere eksplisitt hvordan vi gjør det. Så nå løser vi med hensyn på K alene. Og det var dette uttrykket vi hadde fra forrige slide, så vi fortsatte bare derifra. Og vi ville løse med hensyn på den røde K-en alene. Det betyr at vi ønsker å få bort alt det andre på høyre sida, slik at vi står igjen bare med den K-en der på høyre, og vi får bort alt det andre. Så da foreslår jeg at vi tar og ganger med R, 1 pluss R opphøyd i nt på høyre, og da må vi gjøre det samme på venstre. Hvorfor er det så lurt? Jo, for når vi ganger den, så kan vi stryke den mot den, og det vi står igjen med da på høyre sida er bare dette uttrykket, og vi står igjen med da dette uttrykket på venstre. Altså, vi står igjen med dette. Da har vi kommet et stykke for da den der litt mer alene, men hvis vi nå tar og deler på 1 pluss R opphøyd i nt minus 1 på høyre, da må vi gjøre det samme på venstre. Altså 1 pluss R opphøyd i nt minus 1. Da ser vi at vi kan stryke den store parentesen her mot den, og vi står igjen bare med K alene på høyre sida, og det er lik dette uttrykket. Så da har vi gjort det vi sa vi skulle, og løse med hensyn på den røde K-en alene, og da har vi altså at K-en er lik dette uttrykket, det er altså bare dette her,
som vi nå har skrevet opp igjen på nytt. Og den kan vi nå skrive om igjen litt til. Det vi skal gjøre nå er litt triksete, men bare prøv å forstå det som vi gjør nå, bare for å gjøre litt omskriving. Nå tar jeg bare å dele på 1 over 1 pluss r oppe i mt her. Og det gjør det samme nede her nå, altså jeg tar 1 over 1 pluss r oppe i mt, sånn. Da ser vi at den der kan strykes mot den, slik at det eneste som overlever her er k0r. Og så ser vi at da må vi gange inn den her ved hjelp av distributive lov, og da ser vi at den går mot den, men at den skal også ganges med en eneren, og da står vi igjen med k0r da, det er disse her som sagt. Og så står vi igjen med den strykes mot den, og da står vi igjen bare med en ener her, det er den. Og så skulle hele den her ganges med en eneren der, og derfor så har vi dette leddet. Med andre ord, vi har nå at k er lik dette uttrykket. Og det vi nå kan gjøre litt forenkling til, i den forstand at vi kan sette den k0-en, den hører til med den r-en der nå. Og da kan vi skrive det på følgende måte, altså at k er lik dette uttrykket. Da setter vi det inn i følgende ligning, for da har vi jo at renta, den fant vi jo n ganger k minus k0, så det vi da gjør, da tar vi dette uttrykket for k, for dette er jo k-en, og det er den røde k-en vår som vi setter inn der. For det at vi skulle uttrykke, vi fikk beskjed om å uttrykke renta som funksjon av lånets størrelse, ikke ved hjelp av terminbeløpet. Derfor så setter vi den inn dit nå. Og når vi gjør det, så får vi altså den røde her. Setter vi den inn dit nå. Og da ser vi også følgende ting. Det er at vi har k0 der, og vi har k0 der. Det betyr at det er en felles faktor. Så vi kan sette en k0 utenfor, og en k0 utenfor der i en felles faktor. Og da får vi k0 utenfor sånn, og så får vi det resterende. Nemlig, vi får dette uttrykket her, som er der, og så står det en gang om du vil, k0, og det er den eneren der nå. Da har vi gjort det vi skulle, nemlig, vi har funnet et uttrykk for det totale renta over n terminer når vi har et annuitetslån, og det har vi uttrykt ved lånets størrelse. Vi har uttrykt det ved antall terminer som vi skal tilbakebetale lånet på, og vi har uttrykt det ved hjelp av renta R. Da satte vi to strek under svaret, for det er det vi har, da har vi svart oppgaven, det var det oppgaven ba oss om å gjøre. Løsning B. Denne oppgaven dreier seg om tilbakebetaling av et annuitetslån på K0 lik 1,9 millioner kroner. Altså at du tar opp et lån på K0 lik 1,9 millioner, og du som lånetaker skal betale tilbake det lånet med årlige terminbeløp K til banken med en 30 års nedbetalingstid. Og da går oppgaven ut på her å finne terminbeløpet K. Og da har vi et uttrykk for K fra oppgave A tidligere, og det oppgave her, dette uttrykket her nå, har vi fra tidligere, så det bare skriver vi opp. For det gjorde vi i oppgave A. Og der ser du at vi tar først nå og skriver opp bokstavene, og deretter tall. Da ser du at den K0-en her, det var jo 1,9 millioner. Renta var 5%, og antall års nedbetaling N er 30 år. Og så setter vi inn i kalkulatoren. Da får vi 123 598 kroner. La meg gi et par viktige kommentarer. Dette betyr at om du skal tilbakebetale 1,9 millioner til banken med 30 års nedbetalingstid, og du skal bruke 30 år på å betale altså 1,9 millioner tilbake, og renta er 5%, så må du betale 123 598 kroner i året i 30 år fremover for å tilbakebetale. Det er det ene. Den andre kommentaren er,
Legg merke til hva vi gjør her. Vi bruker først et analytisk uttrykk, altså et bokstavuttrykk, som vi har fra oppgaven foran. Så dette her var en del av regningen vi hadde fra oppgaven foran. Så vi trenger ikke gjøre det om igjen, vi bare bruker det resultatet som vi hadde fra tidligere deloppgave, nemlig oppgave A. Og etter at vi har skrevet inn bokstavuttrykket, så setter vi inn tallene. Så vær så snill og husk på å ikke gå direkte dit. Ikke gjør det, for det er så kryptisk å forstå det her når det blir bare tall. Mens om vi har bokstavformel, da skjønner vi hvor denne kommer fra, for det var en del av mellomregningen fra en tidligere oppgave. Og så setter vi inn tall, og til slutt så bruker vi kalkulator. Dette her tar vi ikke i hodet, og vi bruker kalkulator til dette og får 123.598. Så for å tilbakebetale 1,9 millioner i løpet av 30 år, så må du årlig betale til banken 123.598 kroner per termin. Husk at det der er terminbeløpet, og at dette er en blanding mellom rente og avdrag. Så det er summen av rente og avdrag per termin som er inkludert i de 123.598 kronene. Løsning C. Dette her dreier seg om et annuitetslån, som vi har nevnt. Det totale renteutgiften i løpet av nedbetalingstida på 30 år, det fant vi i oppgave A. Og det var denne formelen her nå. Nå får vi bruk for det analytiske uttrykket, og igjen legg merke til, vi går ikke rett på tall, vi skriver opp bokstavuttrykket først. Så kommer tallet. Da setter vi inn for K0, som var 1,9 millioner. Vi setter inn for renta R, som var 5%. Og vi setter inn for antall år som vi skal bruke på nedbetale, som var 30 år. Og det her er kalkulatorarbeid. Og når vi setter inn i kalkisen, så får vi 1,8 millioner drøyt. Altså 1.807.932 kroner. Legg også merke til følgende ting. I det øyeblikket vi setter inn tall, så setter vi inn også benevning, i dette tilfellet kroner og kroner. Og igjen så har jeg lyst til å stresse det poenget at først bokstavformel, så tall og så kalkulator. Helt til slutt en liten kommentar. Det som skjer altså, om du skal betale tilbake et lån på 1,9 millioner, for det var 1,9, i løpet av 30 år og renta er 5%, så har du bare i rente betalt 1,8 millioner. Altså, du har betalt nesten like mye i rente her nå, som det lånet selv er. Så dette er det bankene betaler, tjener penger på, blant annet rente. Så her får vi en feeling med hvor mye eller hvor lite rente det dreier seg om på et lån på 1,9 millioner, 30 års betaling, tilbakebetaling og 5% rente. Løsning D. Fra en tidligere video så vi at den totale renta når vi hadde et serielån, det var en serie, var litt under 1,5 millioner. Så dette her er bare noe jeg oppgir fra en tidligere video, der vi hadde en lånesituasjon som var nøyaktig lik den vi ser på nå, bare at vi så på et lån som betales tilbake via serielån i stedet for annuitet. Det vi nå har sett på er et annuitetslån, og da så vi at renta var R30, var 1,8 millioner. Altså, vi sammenligner et serielån som da vi totalt betalte knappe 1,5 millioner, mens her var det drøyt 1,8 millioner. Konklusjon, serielånet har lavest totalrente. Og da kan dere prøve å tenke på hvorfor er det ene lånet betaler vi litt mindre rente enn det andre. Prøv å tenke litt på det, og spør gjerne på Canvas-diskusjonsgruppa om dere er usikre, så kan vi diskutere litt der.